President, det er jo et økende problem at barn og ressurssvake mennesker utnyttes til tigging i Europa. Og det regjeringen nå gjør nå er å innføre enkelte restriksjoner for å gjøre det vanskeligere for voksne å tigge, samtidig unntas barn fra de samme restriksjonene mot statadvokatens anbefaling. Og president, det som gjør det her spørsmålet relevant for barneministeren, for jeg blir bekymret når jeg hører svarene fra barneministeren nå i dag, for det virker ikke som barneministeren har vært inne i de vurderingene som regjeringen har gjort, når man unntar barn fra samme restriksjoner. Det kan se ut som om man lukker øynene for barnetigging, når man ikke ønsker å sette inn tiltak. Men vi hadde forventet at det hadde vært gjort grundige vurderinger med barneministeren når man går imot statadvokatens anbefaling. Og i denne sammenheng så er det viktig å sikre at barn ikke blir misbrukt til og utsatt for bruk på tigging. Og på hvilken måte har barneministeren Statsråd Inga Marte Thorkildsen vært involvert i dette arbeidet? Presidenten vil be om at taletiden respekteres. Inga Marte Thorkildsen. Ja, president, dette ligger altså under justisministerens konstitusjonelle ansvar, og sånn er det. Og så har jo vi drøftelser internt i regjeringen om ulike sider ved de forskjellige lovene, men alle detaljer i hvert enkelt lovverk som andre departementer har ansvar for, det er ikke vi nødvendigvis inne i. Men spørsmålet om barn er jo vi opptatt av. Vi er opptatt av å ivareta disse barna. Men gjør man det gjennom forbud, eller gjør man det på andre måter? Og det som har vært min store bekymring, og vår store bekymring, det er jo hvordan barnevernet klarer å ivareta disse barna. Noen av dem ser vi på gata, men det er ikke så ofte. Stort sett så er de skjult. De kan være skjult i leiligheter, som jeg sa, mens foreldrene er ute og tigger. Og da er det i så fall en omsorgssvikt for de barna. Det kan være at de er igjen i hjemlandet. Det er jo mer problematisk og vanskelig å håndtere for oss, men da kan vi jo kanskje bidra gjennom EØS-midlene. Det ønsker vi i hvert fall i større grad å gjøre. Eller det kan være at barna holdes i fangenskap eller tvinges til å utføre ulike former for slavearbeid. Og da er det i så fall både et politiansvar og et barnevernsansvar, og da må vi sikre dem god kompetanse.